fucking nice. Short tunnel, bitch. Fy faen, all doner er grovt, altså. Det må se ut. Det er greit, ja. Skal vi se tunnel. Pass deg på bil. Kjør! Fy faen, det. Spør du faen ikke om jeg går bra? Det går sikkert bra. Da prøver vi låger. Låger? Du må gi på. Kom igjen. Dette går ikke. Funka bra, ja. Knallgreier, det. Fuck yeah, ja. Tverrgående bladfjærer og greier. Hva skjer hvis du sier seg her, da? Ja, vi fucka til den som skjer. Jeg sa, jeg vet ikke. Det blir noe sånn. Det ser ut. Dritten er egentlig litt gøy, men. Men før den er followersen, så har vi sett deg kolla på den dritten vi holder på med. Det er jo et helvete stuskyr, dette greiene her. For det første så er jeg blind. Du kan ikke sveise, men vi lager kjølere uansett. Dette er bra kompensasjon. Ja. Kom inn på en vrakaball. Står den på noe eller ikke? Den står på, den blinker ikke. Hør så, den er svart. Ja, ja. Du ser at den blinker da. Den er fortsatt svart. Jeg tror jeg trenger to, så skal vi få en og bit da. Yes! Du trenger jo faen meg fire da, tosk. Enda flere. Ja, faen, jeg har jo plass oppa det. Fuck! Helvete, altså. Fy se så fast da. Det er bare spor. Det er tomt. Alt er det kniv. Altså, du har sånne ideal en gang du har. Ja, det er veldig god år, da. Oppi, ja. Få litt mose, ja. Det tåler vi. Ja, det tåler vi. Nå åpner en vei, blant, ja. Det er litt viktig da, å huske å ha på å gjøre det. Kuret å gjøre det, ikke bli. Oh, yeah!
faen!